Take it or leave it. Ja, vi opplever jo i bransjen at det har blitt et begrep når det gjelder tech-sju, at du kan bare tekke det. Hva må du vise frem her i dag? Nei, det litt av de tre konseptene vi har. Vi har jo etter hvert blitt veldig bra på rengjøring, og det er jo veldig viktig når du skal både lime og fuge, at det er rent og pent på underlaget. Og så er det jo da tech-sju, lim og fug, den serien der. Og så er det til slutt vanntetting da. Så vi har en bra range der. Så har vi selvfølgelig en del equipments da, sånn ny pistol hvor du kan justere trykket. Den har jo vært veldig interessant for flere.